Da vil jeg ønske velkommen til ny pressekonferanse fra Senja kommune i anledning koronasituasjonen i kommunen. Til stede i dag så er det jeg som ordfører, Tom Rune Eliseusen, så har jeg med meg kommuneoverlege Elisabeth Skogheim. Da skal vi gi en orientering og en brief på hvordan situasjonen er per nå i kommunen. Og vi skal også gå tilbake og se litt på historiske tall. Og så skal vi gå innom de forskjellige sektorområdene i kommunen og gi orientering på status. Vi skal innom både i forhold til hvor mange som har testet seg den siste tida, vi skal innom vaksinasjon, og selvfølgelig orientere om smittesituasjonen som sådan. Da er det sånn at i går, det vil si mandag 10. januar, så fikk vi 27 nye personer som fikk påvist covid-19 i kommunen. I forrige uke, så er det som kjent, da rapporterte vi på 149 personer totalt sett. Med de nye som vi fikk bekreftet i går, så er vi oppe i 176 personer så langt i 2022. Hovedtyngden av de som nå er smittet i kommunen er knyttet til et større utbrudd som vi hadde i jul- og nyttårshelga. Når det kommer til antall nærkontakter, så opererer vi med en regel som sier det at for hver person som er i isolasjon, så har vi 2-3 personer i som nærkontakter. Det er veldig vanskelig å anslå nøyaktig antall nærkontakter som nå sitter i karantene, men vi anslår et tall mellom 250-300 personer i kommunen. I går så var det 79 personer som tok koronatest på vår teststasjon på Silsang. Totalt i forrige uke så var det 678 innbyggere i Senja kommune som testet seg. Til nå denne veka, altså i går og i dag, så er det så 238 personer som har fått vaksine. Blant dem er det 4 som har fått første dose. Så litt historikk, og da går jeg tilbake til i begynnelsen av desember, altså i uke 48. Fra uke 48 og fram til i dag, så er det 470 personer i Senja kommune som har fått påvist covid-19. I denne perioden, altså fra begynnelsen av desember og fram til i dag, så har 2325 personer testet seg for korona. Det vi har merket er selvfølgelig en økning fra begynnelsen av desember og fram til i dag. Men vi hadde også smitteutbrudd før desember. Blant annet så hadde vi et utbrudd i Fjordgård i oktober. I tillegg så har vi hatt et større utbrudd i Senjahopen. Og nå det største utbruddet som er knyttet til den spesifikke sammenkomsten som kommunen har valgt å anmelde i nyttårshelga. Så til vaksinering. Når det gjelder vaksinering så har vi god kapasitet til å vaksinere i kommunen. Så vi vaksinerer der vi skal til enhver tid. Det eneste som begrenser, det er jo 20-ukersregelen. Men vi har god kapasitet og gjør den vaksineringen som skal gjøres. Per i dag så er det 1110 innbyggere i Senja kommune over 16 år som enda ikke er vaksinert. Når det gjelder antall personer som ble vaksinert i første uke, altså i forrige uke, første uke av januar, så var det 954 personer. Blant dem så var det 34 som fikk sin første vaksine. Ellers i forhold til vaksinetallene, så er det sånn at blant våre innbyggere, og da går ut ifra et tall på 14725 innbyggere, så er det sånn at 90,9% av alle over 16 år i kommunen har fått første dose. 88% av alle over 16 år har fått andre dose, og det utgjør 10653 innbyggere. Når vi kommer til tredje dose, så er det 38,5% av alle over 18 år som har fått tredje dose. Det utgjør 5669 innbyggere.
Spesielt på de personene som er over 65 år, så er vaksineandelen 83,7%. Ser vi på antall personer over 45 år, så er vaksineandelen 72,1%. Og i aldersgruppa 12-15 år, så er vaksinasjonsdekninga 78,8%. Ordføreren anbefaler alle å ta vaksine. Dette er viktig for å redusere alvorlige sykdommer, og i verste fall død. Vi vet at vaksinen ikke beskytter like godt mot omikron-smitte, men det beskytter mot alvorlig sykdom. Og det beskytter sine nærmeste, og det beskytter samfunnet som man er en del av. Med det så ønsker jeg å gi ordet til kommuneoverlege Elisabeth Skogen. Vær så god. Ja, jeg skal snakke litt om det utbruddet som vi har hatt nå den siste tida, som det har vært litt oppslag om tidligere. Det er sånn at de fleste smitter fra det utbruddet vi så begynnelsen på i forrige uka, er ungdom og unge voksne. De tåler smitte godt, og vi har ikke registrert noen sykehusinnleggelser eller smitte inn i sårbare grupper, som sykehjem eller lignende. Det har derfor ikke vært noe behov for lokale tiltak utover de nasjonale som vi allerede har. Smitten gir noe belastning på våre tjenester, med at en del ansatte blir satt i isolasjon og nærkontakter i karantene. Dette vurderes jo selvfølgelig fortløpende, og det vil kunne komme lokale tiltak hvis vi får en situasjon der viktige tjenester blir for presset, og man ikke klarer å opprettholde et forsvarlig tilbud. Vi har enda ikke mottatt noen informasjon fra UNN om hvordan type koronavirus vi har hatt i dette utbruddet. Det er sendt prøver til FHI for analyse, men det er ikke kommet svar derifra. UNN har heller ikke gensekvensert noen av prøvene herifra enda når vi var kontaktet i går. Så det vet vi dessverre ikke, men vi har jo på grunn av smittsomheten og utbredelsen stor mistanke fremdeles om at dette dreier seg om omikron-smitte. Det har ikke noe stor praktisk betydning hvordan type smitte det har, for reglene er like uansett om det er delta eller omikron, og vi forventer at omikron etter hvert vil overta smittebølgen, også i Norge, sånn som vi har sett i andre land. Når det er, så snakke litt om de uvaksinerte i det her, for det er jo de vi er mest bekymret for. Når det er høy smitte i samfunnet, og både vaksinerte og uvaksinerte smittes av denne omikron-varianten, så blir risikoen for de uvaksinerte større enn for de andre virusvariantene. For det første så mister de den indirekte beskyttelsen som vaksinerte har gitt dem, der det har vært mindre spredning på grunn av vaksine. Og for det andre så mangler de uvaksinerte en beskyttelse mot alvorlig sykdom som de vaksinerte har. Vi vet ikke om vi må fortsette å gi oppfriskningsdoser videre i denne pandemien. Sannsynligheten for at dette viruset blir å sirkulere i befolkningen videre er veldig stor, og det vil kunne komme nye mutasjoner. Det vil også kunne være behøvelig med oppfriskning og påfyll av vaksiner med jevne mellomrom, sånn som vi i dag kjenner til ved influensavirus. Hvorfor er det så viktig å ta oppfriskningsdose, spesielt for risikogruppen over de over 45 år da? Vi fikk med de to første dosene en veldig god beskyttelse mot alvorlig sykdom og smitte for de tidligere virusvariantene. Men denne beskyttelsen den synker over tid. I tillegg så kan nye virusvarianter gi utfordringer som vi nå har opplevd med omikron-varianten. Derfor så oppfordrer vi spesielt de som ikke er vaksinert til å ta vaksine. Og alle over 45 år og de i risikogruppa bør ta sin oppfriskningsdose. Da øker beskyttelsen mot å bli alvorlig syk nå i vinter. Selv om man også har en god beskyttelse med to doser. Det er sånn at det må ha gått 20 uker siden man fikk andre dose til man fikk tredje dose, og som ordføreren nevnte i stad, så er det det som hovedsakelig begrenser den videre vaksineringen i kommunen nå. Vi har god kapasitet.
Og så vil jeg snakke litt om de utfordringene som vi har opplevd i, for barn og unge i skole og barnehage blant annet. Det er sånn at skolene følger de nasjonale anbefalingene. Jeg må drifte på gult nivå etter trafikklysmodellen. Videregående følger rødt nivå. Det er noen ansatte og noen elever ved noen av skolene som er i isolasjon eller karantene på grunn av smitte. Men foreløpig er det ikke noen større utfordringer for drift av skoler og barnehager. Barnehagene følger også nasjonale anbefalinger og drifter på gult nivå. Det er begrenset omfang av smitte knyttet til barnehagene, og alle er klare som sagt å drifte som normalt. Men det er sånn at dette kan endre seg raskt hvis vi får stort fravær blant personalet, så det vurderes fra dag til dag. Covid-19 er en lite farlig sykdom for barn og unge. Barn og ungdom som smittes får veldig milde symptomer, som regel, og 20-30% får ingen symptomer i det hele tatt. De som får symptomer får vanlige luftveissymptomer som har vondt i halsen, hoste, forkjølelsessymptomer og feber. Tallene fra helsemyndighetene viser at det er ca. 4 av 1000 barn som blir smittet som blir lagt inn på sykehus. Det er et ganske lavt tall. Gjennomsnittlig liggetid på sykehuset er 2 døgn. Det betyr at det er lite alvorlig behandling som gis det. Altså lett behandling, og barnet skrives ut fort etter innleggelse. Men selv om dette viruset gir lite sykdomsbelastning hos barn, så er det viktig at vi har noen tiltak i skole og barnehage for å kunne begrense smitten i samfunnet som helhet. Vi aksepterer altså at noen barn kommer til å få covid-19 fordi de tåler det godt. Og det er jo en litt uvant situasjon for mange, og kan være litt sånn vanskelig å ta inn over seg. Men som sagt, de tåler det godt. Vi er nødt til å vurdere forholdsmessighetene i tiltakene. Og strenge tiltak for en sykdom som ikke er så alvorlig for barn og ungdom, kan ikke være forholdsmessig. Og vi må forholde oss til det i smittevernloven. Så hensikten med tiltakene som vi har i Senja kommune nå, og vi følger de nasjonale tiltakene, er å begrense smittespredningen så mye som mulig, sånn at vi klarer å ivareta de som har behov for nødvendig helsehjelp i kommunehelsetjenesten og på sykehus. Som jeg sa tidligere, det å være dobbeltvaksinert, altså 2 doser, gir en veldig god beskyttelse for den voksne, friske befolkningen mot alvorlig sykdom. Den tredje dosen er spesielt viktig for de over 65 og de med alvorlig underliggende sykdom. Nå fortsetter til å ta den tredje dosen. Alle over 45 er anbefalt å ta tredje dose, så fort det er gått 20 uker fra andre doseflyt. Smittetallene i seg selv er ikke det som lenger styrer behov for tiltak. Vi kommer til å se høye smittetall fremover, og vi må tåle det. Det er hvordan smitten påvirker helsetjenestene i kommunene og på sykehusene som nå er det viktigste å følge med på for å vurdere behov for tiltak nasjonalt og lokalt. Så, takk til kommuneoverlegen. Da har kommuneoverlegen også vært innom de utfordringene som vi har på skole og barnehage. Jeg skal si litt i forhold til helsetjenesten. Og der ser vi at vi har en utfordrende situasjon i forhold til testkapasitet. Der opplever vi en press. På mandag i forrige uke så hadde vi opp mot 160 personer som testet seg, og det er helt i øvre grense for hva vi klarer å ta unna på en dag på vår teststasjon. Så vi diskuterer i kriseledelsen hva vi skal gjøre for å forbedre testkapasiteten fremover, hvis det skulle bli behov for det. Når det gjelder sykehjem og hjemmebasert omsorg i kommunen, så har vi ingen smitta ansatte eller pasienter. Så tjenesten der driver med lite koronarelatert fravær. Vi har noen ansatte som er i fritidskarantene. Når det gjelder barnevern, helsestasjon, skolehelsetjenesten, PPT, så opprettholder vi tilnærmet normal drift. Med selvfølgelig et forsterket fokus på smittevern.
Ellers, når det gjelder samfunnsutvikling og de tjenestene i kommunen, så drifter vi som normalt. Vi har noen medarbeidere som er i karantene, men vi drifter så å si helt normalt. Og en del av de ansatte er jo selvfølgelig på hjemmekontor, slik som det skal være. Når vi går over til næringsliv, så er det jo sånn at kommunen med flere tildelinger har fått ekstra kompensasjonsordninger fra staten, og vi har jo tildelt i flere runder. Og nå har vi en ny tildelingsrunde der vi har ca. 1,23 millioner kroner som vi skal dele ut til næringslivet som er rammet av koronasituasjonen. Og nå er det søknadsfrist på disse midlene som er i morgen, og tildelingen blir å skje i formannskapet 25. januar i denne måneden. Når det gjelder næringslivet som sådan, så har kommunen sendt ut et brev til næringslivet som bruker utenlandsk arbeidskraft. Og målet med det brevet er å informere om det vaksinetilbudet som vi har i kommunen. Og det er også for personer som kommer og jobber i kommunen. Det er ikke kun for innbyggere som er bosatt i Senja kommune her. Så, og dette vet vi jo er spesielt reiselivet, hotell, servering, bygg og anlegg, fiskeri og oppdrett har jo en del utenlandske arbeidskraft. Så vi tilbyr vaksinering også av de. Så vår oppfordring er jo at arbeidsgivere legger til rette for at deres medarbeidere kan komme og vaksinere seg på våre vaksinestasjoner på Silsand. Så fremover, så hadde vi i går et skriftlig kommunestyremøte der kommunestyret bestemte å delegere til formannskapet og kunne fatte vedtak om lokale tiltak hvis det skulle være nødvendig. Og lokale tiltak er jo tiltak som i så fall måtte gå utover de nasjonale tiltakene som er iverksatt. Så vi har hatt et ekstraordinært formannskapsmøte i dag, der vi har orientert om situasjonen i kommunen innenfor de forskjellige områdene. Og orientert om hva det innebærer å kunne fatte lokale tiltak hvis det skulle bli nødvendig. Ja, helt til slutt så vil jeg bare anbefale alle sammen å følge de nasjonale reglene slik som de er. Og det viktigste er jo at man skal holde seg hjemme hvis man er syk. Og så skal man teste seg for covid-19. Og sist men ikke minst, så skal man vaksinere seg. Og så helt til slutt, så vil jeg bare takke alle sammen i kommunen som jobber med å ivareta koronasituasjonen. Dere gjør en fantastisk jobb med å ivareta den på en tilfredsstillende og god måte. Dere har unngått at flere liv har gått tapt, og at færre har blitt rammet av en alvorlig koronasykdom. Så tusen hjertelig takk for innsatsen. Det var det vi hadde tenkt å si fra rådhuset og fra Senja kommune så langt. Da åpner vi for spørsmål fra dem som er på høyre fra pressen.